Hei! Nå har jeg endelig fått nye t-skjorter, og det er jeg veldig stolt av. Tusen takk til Melingstrykkeri, Kim Hansen, som har lagt designet. De kommer for salg veldig kjapt. Det skal jeg informere dere om i løpet av en dag og to. Videre, jeg har tenkt å snakke om kost og ernæring i korte trekk. Dette blir en serie som blir over flere episoder. Kost og ernæring er et stort og omfattende tema. Selvfølgelig veldig essensielt. Det er av kostholdet, av det vi spiser og drikker, vi er bygd opp av. Og det er noe som heter, det er litt i slagord til Vasa. Du blir hva du eter. Det er et veldig omfattende tema, men jeg skal prøve å gi dere et lite slideshow der jeg setter opp en kostholdsplan og viser hvordan jeg tenke og hvorfor jeg velger de ulike tingene. Men det er viktig å punktere, dette er bare et eksempel, det er ikke en fasit, det er ikke noe jeg anbefaler folk å gjøre, sånn moralsk fraskriv meg alt ansvar. Og jeg er sikker på at det er mange varianter og andre innspill og god input, helt greit, men dette er en veldig god plan som jeg selv har brukt i store perioder. Altså malen i grove trekk. Jeg tar ikke med alle fakta. Og hvis du ønsker hjelp, så er det bare å ta kontakt med meg, så skal jeg prøve å hjelpe deg så godt jeg kan. Og hvis jeg føler at jeg ikke er den rette personen til å hjelpe deg med din idrett eller dine mål, så har jeg et nettverk som at jeg kan sende deg til de folk jeg mener egner seg best til det du trenger hjelp til. I dag blir det reklamert veldig mye med PT, coaching og så videre. Inne på et treningssenter så er snart annen hver person en personlig trener, eller coach i en annen form. Det er helt greit, for det er mye hjelp å få av en kostholdsveileder, ernæringsfysiolog, selvfølgelig personlig trener, men coach med erfaring og kunnskap. Så for de som sliter med å nå målene sine, og nå snakker jeg gjerne om kosthold og litt opp og ned i vekt, det er disse temaene i dag. I dag skal vi snakke litt om opp og ned i vekt, så er det to faktorer som har en stor betydning. Det er kosthold og kalori, mengde mat du spiser og aktivitetsnivå. Så for å kunne gå ned i vekt, så må jo aktivitetsnivået være høyere enn det du får i deg. Altså må du spise mindre enn det du egentlig trenger. Og for å gå opp i vekt, så blir det da motsatt. Ønsker du å gå opp i vekt, dette er det du trenger. Så må du spise litt mer. Dette er et ganske omfattende tema. Jeg er sikker på at det er mange tilbakemeldinger og masse eksperter der ute, så kan dette like godt som meg, og noen mye bedre, og så videre. Så dette er ikke fasit, men det er et forslag, og en plass man begynner. Når det gjelder kosthold generelt, så har jeg lyst til å gi en liten mine personlige råd. Da anbefaler jeg folk å spise oftere, ofte sammensatte måltid. Det er lett å bare skyte ut et tall, men gjerne 5, 6, kanskje 7 måltid til dagen. Det kommer litt an på aktivitetsnivå, hvilken tid du står opp, hvilken tid du legger deg, hvilken type arbeid du har, trener du eller ikke. Det er flere påvirkninger som avgjør også mengde mat, ikke minst. Hvor mye kalori trenger du? Det er veldig individuelt. Er du mann? Er du dame, alder, yrke og aktivitetsnivå på jobb, og så videre. Det er veldig mange påvirkninger, men jeg skal ikke gjøre dette til et sinnssykt hokus pokus og romforskning. Men for å gå ned i vekt, så må du spise mindre enn det du trenger, og for å gå opp i vekt, så må du spise mer enn det du trenger. Men fortsatt så anbefaler jeg at begge parter spiser gode sammensatte måltid. Det betyr at jeg anbefaler dere å spise måltid, så inneholder protein, karbohydrater og fett. Og bare sånn et lite sidekick der, så er det veldig viktig med protein for kroppen og i det hele tatt kunne overleve. Protein er kroppen sine byggesteiner. Det er den som reparerer og bygger opp ødelagt muskulatur. Selvfølgelig mye mer enn det også. Fett er også en veldig, veldig viktig næring, så ikke kroppen klarer seg uten. Uten fett og protein, så klarer ikke kroppen å overleve over lang nok tid. Bare sånn lite sidekick der, så er jo på en måte
testosteron avhengig av kolesterol, som også er en fettkilde. Så fett er veldig viktig for hormonbalansen, for forbrenningen og så videre. Og så må vi ikke glemme det som hoveddelen av måltid skal bestå av, det er karbohydrater. Karbohydrater gir oss energi, og det er den næringskilden som lettest gir oss energi, og kroppen lettest og raskest kan forvandle og bli brukt som energi. Så når vi snakker om kosthold og dieta, så spørs det veldig, hva type idrett, hvis vi snakker om idrett og at du satser litt nå. Hvis du er en fotballspiller, så trenger du gjerne en type diet. Hvis du er en, la oss si, driver med langdistanseløping, så trenger du selvfølgelig en veldig kaloririk kost. Du trenger veldig mye energi, altså mye karbohydrater. Hvis du er en kroppsbygger som er på diet, så vil du gjerne ligge i kaloriunderskudd. Og du bryr denne muskulaturen, og for å få maksimal muskeloppbygging, så har jeg en liten podcast tidligere om det, der vi snakker om hvor mye protein kroppen tar opp per kilo kroppsvekt. Dette er et veldig omfattende tema, og det blir flere episoder. Nå kommer det et slideshow med et eksempel. Håper noen lærte litt av det slideshowet jeg satt frem. Jeg gjorde det for at du skulle slippe å høre stemmen min hele veien. Og for de som gjerne ønsker å notere eller få det enda tydeligere ned på papiret, og kanskje hente ut noen informasjon og få litt innsikt, derfor skrev de ned. Det er ikke noen fasit, som jeg har sagt tidligere, men vi skal snakke litt om kosthold fortsatt. Jeg er veldig opptatt av at et måltid i utgangspunktet for normale folk, vi snakker ikke bare om toppidrettsutøvere eller kroppsbyggere, eller syklister, eller alpinister og så videre, men la oss snakke om normale folk. Gutter og jenter som går på skole, barnehage, jobb og så videre, som ønsker bare et sunt liv. Da anbefaler de å spise oftere, gjerne 5-6-7 måltid for dagen, og at alle måltider skal inneholde protein, karbohydrat og fett. Fordelingen mellom dette, det vil også være individuelt, hvilke mål du har. En annen ting som er essensielt for de fleste, det er å holde oppe en god forbrenning. Med å spise oftere og sammensatte måltid, så vil det påvirke ekstremt mange ting. Blant annet forbrenningen din, som alle ønsker å ha en stor og god forbrenning. Som gjør at vi vil ha mer energi, vi vil ha gjerne en bedre sammensetning av kroppen i forhold til fett, muskler og kroppssammensetning. Så spis ofte og godt sammensatte måltid. Når det gjelder type matvare, så skal vi ta dette her litt på sparken, sånn som alltid gjør. Av karbohydratkilde, så er det veldig mange forskjellige. Nå snakker jeg generelt. Selv spiser jeg mye ris. Da spiser jeg bare vanlig hvit jasmin
type ris, men også litt brun naturris. Men hvis jeg spiser alt for mye, så kan det bli veldig mye fiber, så ting går litt fort igjennom. Søt potet, fantastisk. Det er grønnsak som har en fantastisk karbohydratskilde som energi. Havregryn har vi snakket tidligere om. Det er veldig, veldig bra. Jeg spiser faktisk også en del riskage. Jeg spiser litt frukt. Greit å vite at alle frukt egner seg ikke til alle tider på døgnet. For eksempel, grønnsaker kan, det er lite energi og kalori i en del av grønnsakene, men det er en bra kilde. Poteter spiser jeg. Noen typer knekkebrød som jeg lager selv. Selv så spiser jeg faktisk en del rugbrød, som jeg bare kjøpt på Rema 1000. De har en grå variant av rugbrød, den er veldig bra. Når det kommer til proteinkilder, så spiser jeg for lite variert. Det tror jeg veldig mange gjør, men jeg er en av de. Jeg spiser mye egg, jeg spiser en del kylling, jeg spiser en del laks, litt torsk, og litt karbonadedeig, og det kaller jeg rødt kjøtt også, der spiser jeg biff også. I perioder så kjører jeg litt proteinpulver. Der kan jeg også si til dere der ute, de som ønsker å kjøpe kosttilskudd eller proteinpulver, hvis dere går på kosttein.no og skriver DNS Aril, så får dere 15% rabatt på alle DNS-produkter. Når det gjelder fettkilde, så er det selvfølgelig litt sunne fettkilde i de ulike typer matvarene. En del frø, chiafrø, synes jeg, det spiser jeg faktisk en del av. Avokado spiser litt av. Jeg spiser litt ørret og laks som er feit fisk med bra fettsyre. Makrell i tomat. Jeg bruker også en del kosttilskudd av oljeblandinger, som for eksempel omega-3. Litt omega-6. Hvis du får i deg nok omega-3 og 6, så klarer kroppen utvinne omega-9 selv. Videre så liker jeg ikke at man skal være alt for bombastisk, eller ikke spise det og ikke spise det. Jeg spiser også en del nøtte som fettkilde, men jeg mener et godt og variert kosthold. Og det jeg tror mange med meg har å lære, det er at vi skal spise mer variert, men også mer grønnsaker. Og personlig så er jeg fan av viltkjøtt og viltfisk fremfor alternativet. Er dette t-skjortet du liker? Det er logo på rygg. Det er logo foran. Her har vi et stort lass av t-skjorte. Kommer for salg veldig snart.